Vielleicht nicht gemacht. Aber knick, Ich habe knick, noch knick, schnell knick, knick, gehofft, aber was du wärst, this ain't gonna happen, bro. Oh nein, der knickt nicht. Die Laser. Boah, die knickt jeden Tag auf, Jan. Okay, nu. Ja, to cases, ja. Det er to sjanser på kniv. Nu blir det, vet du. Nu skjer det. Oi, Glock! En Glock! Oxide Blaze! Kan du bruke det til neste runde, når vi begynner å bli TC? Ja, nå begynner TC. Det er jo veldig bra, jeg. Ja. Kom an, kom an, kom an, kom an. Nei, en pink! Nei, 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 nei! Ja, nå har jeg litt nye skins, da. Klager ikke på det. Brø, P250, ja, vi er så fette, eller? Ja, Star Trek, da, det går fint. Hvordan bruker jeg det? Jeg har aldri åpnet kniv, det er fette flaut. Fette flaut. Nei, ja, fikk diger, det var en ganske grei, da. Nå ikke sant, altså. Nå ikke så stygg. Jeg kan legge deg som en moskus, det føles ut som jeg spiller på en Mac. Det var nesten kniv, det der. Jeg kjente det på. Kniv, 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 what the fuck, tellenknife, oh my god, what the fuck, jeg sa nettopp at det var flaut, jeg dør, oh my god, oh, what the fuck, gutta, det er den beste matchen min noensinne. Ah, what the fuck? Det er bare så sykt. Det er så dritt mye.